Vi har alltid vært sammen. Det har alltid vært oss to. Hei, dere to. Der er man Marcus, ja. Der er man Martinus. Jeg født før Martinus, men det bare 15 minutter mellom oss. Hei, Martinus. Du kommer fort. Der kommer han, Marcus. Hei. Hei. Alt vi har gjort, har vi gjort sammen. Og alt vi har lært, har vi lært sammen. Vi har alltid vært flinke til å samarbeide, men så liker vi begge to også å være best. Vi må dele. Marcus og jeg har aldri vært mer enn en dag fra hverandre. Siden vi var supersmå, så har vi danset til musikk. Vi har liksom alltid hatt det morsomt med musikk. Musikk betyr mye for oss. Du flinke masse. Vi er veldig ofte på ferie i Thailand. Og det var egentlig der vi ble oppdaget som artister. Og så var det en som het Nissa Nyberget som hadde konsert der. Og han spurte om vi hadde lyst til å være med på scenen. Så sang vi et par sanger med han, og det var veldig gøy. Marcus og Martinus! Og etter konserten så sa han at vi burde melde oss på MGP Junior. Og det gjorde vi. Og vi vant hele greia. Det var helt fantastisk. Jeg husker bare at vi ropte ut. Og da bestemte vi oss for at vi skulle stå på den samme scenen i Oslo Spektrum igjen. Fra en liten bygd helt oppi nord som heter Trofors. De brødre, og ikke bare de brødre, men eneggede tvillinger. Denne uka så har de tatt turen hit til Oslo for å spille inn sitt aller første album. Men nå så de her hos oss. Marcus og Martinus, velkommen! Tusen takk. Det veldig hyggelig å ha dere på besøk. Hvordan det egentlig å jobbe sammen? Sammen så blir vi et veldig fint team da. Dream team. Give me five. Oh yeah. Men hender det ikke at dere krangler? Ikke så veldig. Ikke så mye. Nei.
Ja, og så har dere jo en pappa som heter Kjell Erik, som står der ute akkurat nå. Hvordan det å ha med seg pappaen sin overalt? Han en pappa som hjelper oss med absolutt alt, og vi kunne ikke ha kommet så langt hvis det ikke hadde vært for pappa. Nei, vi skal ta noen lytterspørsmål til dere. Hvis den ene av dere har hatt kjæreste, har hun tatt feil noen ganger og tatt den andre? Vi har aldri hatt kjæreste, så det har hun ikke gjort. Nei. Det kan vi si da, siden vi ikke har hatt det. Så, ja. Vi vil gjerne ha en. Ja. Vi kan godt date fans også. Det ikke noe problem det. Lykke til med plateinnspilling. Og tusen takk for at dere kom på besøk til Skolefri Live i dag. Jeg er så glad i hundene. Ja. Pappaen kjører, og Jon setter til høyre. Hei, ja. Hvis du drømmer om å bli artist, så er det veldig viktig å få platekontrakt. Og Sony Music er jo en av verdens største plateselskaper. Veldig mange kjente artister. Finn fram telefonen din der, alt står det du skal gjøre. Det er veldig ofte vi driver og gjør lekser på hotell og sånn møterom, for eksempel. Og gjør masse sånn kjedelig, mens pappa og Jon er på møte og sånt. Skal vi se, tekstbok, er det den der, da? Skal vi se her. What is wrong with the dog? Da er hele historien her. Som hun, sant? Ok? Ja. Yes. Ja. Ha det. Ha det. Får ikke se på meg. Har du ikke lest ordentlig? Jo, jeg har lest ordentlig. Husker du ikke i går? Leste høyt og tydelig. Åh. Du må ikke se på, så ser vi hvem som får mest rett. Så ser vi liksom om vi kan få det til å bli litt gøy å gjøre leksa. Jeg vet det er egentlig umulig, men vi kan prøve. I det siste med prøver så har vi fått 5, 5+ og 6. Så det er bra, vi prøver å gjøre det beste som mulig som vi får lov til å være her ute. Hvis vi ikke hadde gode karakterer, så kunne vi ikke ha reist her ute. Hvordan gikk møtet? Jo, møtet gikk veldig bra. Så nå må vi bare se hva vi kan få til i studio. Og der er Bislett Kebab House. Farlig godt der, altså. Hei, hei, baby, det er noe jeg må si deg. Og husk når du så meg, bare fortapt i det større rundt og datt for deg, baby, du var livet mitt, nå har du dratt i meg. Baby, du var livet mitt, og nå har du dratt i meg. Ok, baby, du var livet mitt, og nå har du dratt i meg. Ja. Ok. Vi samarbeider liksom på låten.
Vi syng. De lager låta. Vi syng den inn. 1, 2, 3. Hei, hei, baby, det er noe jeg må si det. Siden første gang jeg så det, har jeg forgudet alle sidene. Der er jeg fortrengt. Jeg glemte også. En gang til. Det her er låter som kommer ut i løpet av våren. Våren, tror jeg, sånn cirka. Ja, i løpet av våren, og vi spiller ikke bare inn låta, vi har jo det også veldig gøy. 1, 2, 3. Hei, hei, baby, det er noe jeg må si det. Siden første gang jeg så det, har jeg forgudet alle sidene du har ved deg. Veldig kult. Tøft. Hvordan er det dere jobber, da? Vi jobber hardt, vi jobber morsomt, vi jobber bra. Prøver vi å få deg til å sitte på det teket her, Martinus, ok? Bare fokusere nå. Martinus, fokusere! Jeg klarer ikke mer. Dere også. Ikke gå fra meg! Det blir ikke deg. Nesten så jeg tror du hater meg. Hvor skal du hen? Lover du å komme hjem igjen? Ikke glem hjertet mitt, det brenner og brenner. Det skulle vært oss to, men si meg, hvor er du nå? Hei, hei, baby, det er noe jeg må si det. Siden første gang jeg så det, har jeg forgudet alle sidene du har ved deg. Det snurrer rundt og dapper ned, baby, du var livet mitt opp. Nå har du dratt i meg. Jeg skulle ha sagt noe når du var på vei til å gå. Det skulle vært oss to, men si meg, hvor er... Det blir veldig bra, det her. Den sitter veldig, veldig godt i hodet. Ja, det gjør den. Jeg greier ikke å sove i natt. Ja, men tenk hvor mange tusen som kommer til å få dem på hjernen når de spiller dem på VG-lista Rådhusplassen, liksom. Der står det folk ute for backstage og venter. Bare liksom ha føttene på jorda. Man må ikke bli for gira. Det er viktig.
ser bare at litt sånn annerledes I forhold til de andre konsertene. Ja. Kjenner du deg litt selv? Ja, men det er liksom en annen konsert. Det vet du. Bra. Thank you.
Det her deilig. Det føles veldig rart. At de hyler og begynner å få tårer og sånt. Det litt rart at de gjør det bare for oss. Vi jo bare to vanlige gutter. Vi kommer fra en liten plass i Nordland som heter Trofors, der det bor rundt 800 innbyggere. Trofors en veldig fin plass der alle kjenner alle. Først får vi lov til å slappe av og være oss selv og være vanlige gutter. Det null til meg. Vi bor sammen med mamma som heter Galane og pappa som heter Kjell-Erik. Og så har vi en lillesøster i huset, og hun heter Emma, og hun jo egentlig sjefen i huset. Jeg går i andre klasse, og jeg blir 8, men jeg 7, men jeg blir 8. Og så liker jeg... Jeg liker Martinus best, og Marcus. Jeg skal bite! Spring her. Ok, Emma, en klem. En klem. Ja da. En klem. Ok, kom Emma. Når dere framfører det, så vil dere ha tilførerne til å høre på dere. Hør, bror. Hør, søster. Du må være intens. Hør på meg nå. Hva jeg har å si, ikke sant? Så bruk pausen sånn effektivt når dere snakker. Ja. Ikke hør, bror, hør, søster. Og så spytter du ut med tyggelsen. Du kan ikke stå så framfører ditt med tyggelsen min. Er dere klar? Ja. Hørte ikke? Nei. Hør stammemødrenes stemme. Hør bror. Hør søster. Hør forfedrenes stemme. Hør stammemødrenes stemme. A-minus, står det eller noe sånt? Får vi vite karakteren i dag før vi drar? Ja, vi må ha et langt møte nå. Ja. Jeg er veldig glad i dere før dere tar det møtet. Alle har hver sin uke i løpet av året der man skal hente melk. God jul, fordi Anniken ikke er her. Og Erik. Fotball er jo veldig, veldig gøy, og det betyr alt for oss. Vi har liksom spilt det siden vi var supersmå. Vær så god. Ser du, nå må de flytte hele laget. Kom igjen, Markus! Ja. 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 Hit, Markus. Ja. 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 I hate you, I love you. Ok, greit å følge seg. Vi hadde jo lyst til å være fotballspillere før, men det kunne vi ikke bli nå da, på grunn av liksom sangen. Klar, Martinus!
Hele veien dit. Nå det litt som sang vi går for. Det det som drømmen vår nå. Ja, bytt deg igjen! Det vi skal gjøre nå, noe av det største vi har prøvd på så langt. Er klare? Ja. Kan jeg åpne opp? Gutta, tenk her sånn. Her planlegger vi å ha en catwalk ut der. LED-vegger på hele veggen bak. Masse dansere, konfetti, pyro. Det kommer til å bli sinnssykt kult show. Se for dere 8000 mennesker i rommet rundt dere. Det ikke sikkert at vi selger ut. Nei, men hvis vi selger ut, så blir det 8000 mennesker. Vi må få lov til å ha håpet om at vi greier det. Og hvis vi greier ut, da, hvis vi greier det, gutta, så blir det yngste i Norge noensinne som selger spektret. Da er det bare å krysse fingrene for at vi greier å selge ut. Det har vært helt sinnssykt kult. Tenk så svært det er, da. Ok, gutta. Jeg hører rykter om at dere har planer om å fylle spektrum. Det jo helt sykt. Altså, det jo ingen norske artister som gjør det, liksom. Dette kjempenyheter. Men det viktig i dag at når vi her, liksom, så må vi holde fokus på det vi skal gjøre. Det at vi skal gå i studio, og så skal vi gjøre et engelsk album. Jeg tenker selvfølgelig at det kjempefint for dere, med tanke på Spektrum-show også, og ha noen nye engelske låter. Så da kjører vi i gang. Er Ja, jeg klar. Gjør dette med. Gjør dette med. Gjør dette med. Nå tar jeg oppover. Nei. Du så rar. Jeg ikke rar. Jeg kul. Au. Hvem sterkest? Hvem Nei. Jo. Do you want me, girl?
English better. Okay, there's some issues there. You don't know. What's the line? I don't know. You don't know? You don't know. I don't know. You don't know. You don't know. You don't know. You don't know. You're holding your mouth a little bit more like this. You guys have a tendency to speak like this. You're not the French. What is not to love about the French? You don't know. You don't know. Almost. Tror du de så det? Å nei, vi oppdaget. Out of my mind. Keep it down, right? Out of my mind. Out of my mind. Nice. Out of my mind. Out of, out of. Out of. Out of my mind. Out. I don't know. Out of. I'm confused. Out of. Out of. Out of. Men vi skal ha til en eske eller noe sånt, eller sånt. Bare litt større. Ja. Så det vi prøver å gjøre nå, det at vi skal finne en slags eske eller noe sånt, så skal jeg sitte opp og sette opp med fansen, og så skal jeg finne dem med telefonen min. Vi står rett med verandaen, de står der og der. De står alle uten. Oi! Hva med sitte oppi den her? Magnus Bertelsen! Ja? Kom hit! Prøv å lukke igjen. Det hadde vært skjønt, faktisk. Det kan jo ikke gå. Jo, kanskje. Nei, jeg tror ikke det er sjanses. Nei, bare åpen. Det går faktisk ikke. Get out of here! Get out of here. Right. You know, you're going for all these things that you need to do to pronounce the word outa. Yeah. Right? It's really simple. Outa. Outa. Good. So just get rid of the goofiness of it and just get it done, right? You'll get it. Kan jeg se på bildene dine, eller skal jeg ikke gjøre det? Oi! Du har noen kule bilder med. Skal jeg prøve jorda rundt? Hva er det folk får se i Spektrum? Det kommer til å bli et fantastisk show. Dette kommer vi til å jobbe utrolig mye med. Men hva er drømmen deres da? Drømmen min er å ha konsert i Oslo Spektrum. Og det skal vi. At dere klarer å fylle Spektrum? Jeg tipper det blir ekstremt vanskelig, og jeg vil si at hvis det skal skje, da er det et mirakel som kommer. Det er jo om en uke. Jeg skal slippe gratis. Oh my god.
I dag slippes billettene til Oslo Spektrum. En veldig spesiell dag. Og det fire minutter til. Et minutt til billetten slippes. Jeg håper at det mange som får billetten, da. Det var litt trist hvis det ikke har vært så mange. Har du slippet billetten nå, pappa? Akkurat nå. Ja, akkurat nå. Selge ut Spektrum. Nei, jeg vet ikke hva jeg skal si. Det helt sykt. Jeg er ikke klar over at det har skjedd enda. Vi har vært ut som billetter, Markus. Jeg vet, det dritkult. Å, jeg så glad! Hei går på. High school! Se, Eminem! Men Martinus er ikke flere. Not. Hei, ha, du får med! Nei! Martinus! Nei, Emilie! Kan jeg få film nå, please? Ja, film oss. Nei, men se hvem som filmer! What? Film meg nå! Markus uten lue. Julen og nei! Da blir jeg stille her nå, når dere er ferdig. Ha det! Ja, vi er stille! Til dere.
For dere er jo ikke nominert til én spellemannspris, men tre. Seriøst? Årets popgruppe, og årets nykommer, og årets låt med elektrisk. Så ser vi også at Marcus og Martinus er nominert tre ganger og har tre sjanser til å bli tidenes yngste spellemannstatuettmottakere. Vi skal i hvert fall ikke være de første som får dette bildet her. Vi må se hvordan de andre gjør det. Men det litt sånn pose. Gratulerer med hele greia. Hvem er hvem? Jeg må... Det Marcus, og det Martinus. Spellemann blir det som en slags generalprøve på Spektrum på deres egne show, da. Ja. Det blir ikke, jeg synes ikke det blir ikke en generalprøve. Jeg vil heller si at det her blir en egen greie for seg selv, liksom spellemann. Så jeg må si at det her veldig stort, og jeg har aldri trodd at vi skulle være med på en så stor greie som spellemann. Så sånn er Kygo og sånn, så det veldig gøy. Ikke Kygo. Sånn, hva var det du skulle si? Har du lyst til å prøve å si du også? Var det det du sa? Få med han Martinus litt grann. Ja, men han sier så mye. Og så Martinus, bare se litt blitt. For nå ser du veldig sliten og leidig. Og du sier Kygo, du vet jo hvor det er. Det er ikke nøye, ok? Så først nå skal vi prate med Dagsrevyen, som blir filmet på TV i kveld. Ja, da vet dere at dere må smile. Ja. Hva vil vi se av dere nå framover? Hva kan det skje med dere framover? Vi håper jo å komme ut med engelske låter. Vi kommer til å komme ut med engelske låter. Vi kommer til å gjøre det. Det blir en del engelske sanger fremover, og skal reise litt rundt, og vi håper jo drømmen vår ser jo... På veldig mange ting så er vi faktisk ulike. Som når vi blir intervjuet, så er jeg helst den generte typen. Og da er det veldig vanskelig for meg å få ordet, og da kan det hende at noen ganger blir litt sånn irritert. Ja, det er jo det. Jeg tror jeg hører litt mer på sånn moderne popmusikk. Og vi har fått veldig god hjelp fra plateselskap. Vi begynner straks påkledning, gutter. Det der var gensen. Det der var gensen? Prøv deg. Det vil jeg ikke. Ja. Vet du, skjorte og sånn. Det må skrykes. Hva tar du? Kom til å ta. Husk på deg, Martinus, at om dere ikke vinner pris, så er ikke det å tappe. Dere er nominert. Det var vi gjennom det, hva? Og vinn. Happy Wings! Vi skal over til noen som for sin første gang i sin karriere kan bli en del av Spellemanns statistikk, nemlig nykommerne. De nominerte er... Marcus og Martinus. Sondre Justad.
Vinneren Aurora! Allerede som 17-åring satt sanger og låtskriver Aurora Aksnes tydelige musikk. Jeg føler meg ganske skuffet nå. Dette var den eneste gangen vi kunne vinne for årets yngste. Tidenes yngste spellemannvinnere. Og det gjorde vi ikke. Tenk, vi hadde én sjanse I hele livet vårt. Og vi ble ikke det. Ja, jeg skjønner det. Du skjønner at vi også veldig lei oss, pappa. Ja, for vi dårlige tapere. Ja, jo, men jeg kjente også inni meg at jeg var litt, ble litt lei meg, men så... Vi må ikke være før. Nei, men det lov til å være litt Ja, det lov å være skuffet. Thank you.
Jeg veldig sliten. Men det liksom fansen vår, så jeg kan liksom ikke skuffe de. Det fansen vår. Jeg vil liksom ikke ha en til konsert. Jeg har liksom ikke humør til det. Jeg har lyst til å være hjemme. Ja, nå må vi positiv. Nei, men jeg sier bare det jeg vil akkurat nå. De sangene vi synger er jeg så lei av. Dere nødt til å snu på det akkurat. Ja, men de sangene vi synger er så lei av. Sånn her, du vet, i starten og sånn. Ja. Så tok Martinus plassen min. Jeg så det, det ble litt kult der. Jeg prøvde å gå dit da, og Martinus han dyttet meg. Ja, for han mest forstod helt sikkert da. Skjerp det, ok? Skjerp hvorfor skal jeg skjerpe meg når du ikke skjerper det? Gå bort! Gå bort! Røst dere opp, og skal vi prøve å holde fokus. Nå er det Stavanger, ikke sant? Når Marcus og jeg ikke klarer å samarbeide ordentlig, så blir ikke det like gøy på scenen heller. Og det er veldig vanskelig å samarbeide når man krangler. Nei. Derfor vi ikke må... Jo, jeg teller en sekunde. Føler du det samme? Nei. Jo! Jeg teller en sekunde. Ja, da! Rekt, Martinus! Nei! Ja, men jeg visste ikke at du var der. Jeg tenkte det var på slutten. For det er der jeg vant med. Banke på døra! Jeg kjører ikke den med, fordi da blir jeg... Du hører ingen så... Jeg vet det, fordi han sover. Han mener at han bommer hele tiden og glemmer teksten hos dere. På hva for noe? På ekko, fordi jeg greier ikke, og jeg får det ikke til noe. Ja, men sett den på med tekst. Åh, kan vi ikke bare starte? Gidde ikke mer! Hei alle, Marcus og Martinus Klaas. Vi har faktisk informasjon. Vi har litt tekniske problemer bak her. Jeg hørte noe. Jeg tok ikke signaler. Alle inntukket meg. Tida går. Gjør det vi skal gjøre. Tallene sekunder før jeg du det samme. Kom igjen, si opp det. Baby, jeg finner ikke noe. Har noe jeg må si det. Kan ikke vente. Ja, jeg plutselig kan bli oss to. Skal jeg si en ting som er litt sånn ærlig? Ja. At nå er dere ikke noe flinke å samarbeide, synes jeg. Hvis vi er her i lag nå, ikke sant? Yeah. Ja. Hvis vi er usikre, så må vi i hvert fall fokusere veldig på nøyaktig den låten som vi sønger, ikke sant? Og støtte opp hverandre rundt deg, ikke sant? Hvis du er usikre. 7 minutter, Vegard. 7 minutter, ja. Ok, perfekt. Ok. Vi må bare fokusere på det vi skal. Ok, hvor skal du nå?
Skynd deg, Markus. Nå det 5 minutter. Ok, gutta. Når vi søng, åpne munn og smil. Ja. Ikke sant? Støtt hverandre. Men det gjør vi automatisk på smil på scenen. Ja, men du, nå det ikke mye smil å se. Nei. Få se. Er vi klar? Ja. Åh, så to dropper vann. Skru dere på. Fortjener samme showet for deg, ikke sant? Ja. Det ikke guts. Nei, vet du. Skal jeg vise dere hvordan dere gjør det på scenen? Ja. Dere får gå sånn her. Sånn her her før dere går. Ja, min pappa. Ja. Og vet du hvordan du var på siste konserten før jul? Ja. Den energien som dere bruker å ha. Ja. Hvis dere ikke har den, vet du, så blir det litt sånn der halvveis. Ja. Dere er sammen om det her. Men Markus, jeg skjønner ikke hvorfor må vi krangle hele tiden. En, to, tre. Yeah! Uh-huh. Thank you.
fikk du fisk? For, pappa, får se. Oi. Der, ja. Hvor flink dere. Bra. Oi, opp igjen. Ja, det litt nu. Skal vi gjøre. Ikke gå fra meg, baby, du vet jeg trenger det, ja. Det blir ikke deg, nesten så jeg tror du hatt meg. Hvor skal du hen, lover du å komme hjem igjen, ja. Ikke glem hjertet mitt, det brenner og brenner, Skulle ha sagt noe. Når du var på fade og gå. Du og en. Vi skrek og vi lo. Var ingen som oss to. Så jeg blir straff på det. Jeg mye bedre fornøyd med oppvarmingen nå enn vi har hatt på lenge. Det er veldig fint at dere kan spille godt på lag sånn her, for da hjelper dere hverandre, og så varer dere litt lenger. Hao! Thank you.
God natt. Sov godt. Marcus og jeg må jo være sammen på scenen. Ellers så blir ikke det Marcus og Martinus, liksom. Hvis ikke at Martinus hadde ikke gått i det hele tatt, type. Fordi Martinus er veldig viktig. Begge vi er like viktige for hverandre. Ja, Marcus og Marcus er med. Fordi liksom, vi er veldig gode sammen. Det er veldig bra at vi har hverandre her, da. Slappe inn masse folk. Jeg vet det. Jeg gleder meg egentlig til å bare stå på scenen og bare komme på det. Wow, så skal jeg holde meg seriøs, og det kommer ikke til å gjøre. Men det blir gøy. We'll be right back.
want you to stay. Okay. Don't you leave me this way now. My hands up on the clock, take me away from you. Hey. Living for the moment now is all I can do. So baby, let me take this one more look at you and count it down. Det är väldigt kul. Jag hoppas att ni har det utroligt bra och det är så fint att se så många flotta människor här idag. Tusen tack för att ni kom. Det har alltid varit en superstor dröm för oss och haft en helt egen konsert här I Oslo Spektrum och det kunde vi inte ha klart utan dere. Så tusen tusen tack. Oh,
car, drive me to the same show. You hear me playing our song on the radio. Take a moment now, looking at my time. Think I wanna spend it all with you. And I say, hey, you know fra meg, baby, du vet jeg trenger det, ah. Det blir ikke der, nesten så jeg tror du hater meg. Hvor skal du hen, lover du å komme hjem igjen, ah. Ikke glem hjertet mitt, det brenner og brenner, yeah, yeah, yeah. Jeg skulle ha sagt noe, når du var på vei. Så jeg plystret på det.